vi har fått med Espen Barth Eide, og vi pleier jo på våre klimafrokoster å ha med en eller to fra Stortinget som kan kommentere saken fra et politisk perspektiv. Og da var det naturlig i dag å gå til Espen Barth Eide, som jo har vært både utenriksminister og forsvarsminister, og som nå sitter på Stortinget i energi- og miljøkomiteen for Arbeiderpartiet. Og Espen, USA er jo et land med stor økonomi. Og for å nå netto null i 2050 så vet vi at økonomien må endres, at vi må legge til rette for bærekraft i alle ledd. Og hva tenker du vi kan forvente oss av USA når det gjelder bidrag til teknologiutvikling og innovasjon, som skal bringe oss til null utslipp og bærekraft i alle ledd, som du også har vært opptatt av før? Ja, for det første, først si tusen takk for invitasjonen og veldig bra initiativ, og dette er altså utrolig viktig for alle som er opptatt av klima og industri og fremtiden. Dette er jo en kjempestor utfordring for alle land, også for USA, men det at man nå i stadig større grad skal gjøre dette sammen, altså at karbonnøytralitet 2050 blir den nye normalen, ikke sant? Vi har European Green Deal, vi får nå en tilsvarende orientert antropon i USA, vi hørte Sør-Korea, Japan og nå snart Kanada sier karbonnøytralitet, altså netto null 2050. Det vil jo bety at dette er det alle moderne industriland streber etter. Selv Kina har sagt karbonnøytralitet riktig nok i 2060, men låg. Og i sånne prosesser så har jo USA historisk ofte tatt ledelsen, fordi de har veldig gode strukturer, veldig god erfaring med et samspill mellom stat, universiteter, akademia, bedrifter, næringsliv, ikke minst fra den kalde krigens dager, hvor dette med aktiv industripolitikk da for helt andre formål selvfølgelig. Det var månelanding, det var våpenteknologi, det var å vinne teknologisk konkurranse med Sovjetunionen. Men hvis man får en tilsvarende satsing nå fra USA, så kan det gå ganske godt både med verdens klima og amerikansk økonomi samtidig. Jeg tror det som blir Biden og Harris sin store utfordring blir å snakke om dette, ikke først og fremst som noe man skal gjøre mindre av, men noe man skal gjøre mer av. Altså ikke så mye å slutte med noe, men å begynne med noe nytt, og begynne med å bygge en fremtid som er fornybar, sirkulær og bærekraftig. Og til det har de jo god hjelp fra amerikansk næringsliv og amerikansk kapital, som også som i Europa er på vei den retningen fra mange amerikanske forbrukere. Og utrolig viktig i USA, fra mange delstater, og særlig de delstatene det bor mennesker i. Og derfor det er en økonomi, fordi at USA har 50 delstater, men du kan jo legge sammen 10-15, og så har du en stor del av USAs økonomi. Og det er jo hovedsakelig der at man har den mest progressive klimapolitikken. Så jeg er ganske optimistisk på det, selv om vi sikkert nå skal snakke litt om de begrensningene som ligger hvis han ikke får senatet, for eksempel. Ja, det kan du godt utdype, Eide, simpelthen. Det er flere spørsmål om det i chat i Q&A her nå. Så dette med hvordan senatet kommer til å se ut, og hvilke problemer det kan skape for Biden og Harris, kan du utdype det litt? Det skal jeg gjøre. Bare for å strukturere det og si at amerikansk presidenten har jo makt i utenrikspolitikken. Det er viktig for klimaforhandlingene. Der vil USA være all in, som vi nå nettopp hørte, sånn som Obama var. Der er det få begrensninger i forhold til deres bidrag til å sette felles mål. Så har du et samspill mellom han og delstatene, som jeg var inne på, som også er positivt. Så kommer da spørsmålet om federal lovgivning. Hvis Biden nå, hvis man nå ikke får en løsning i Georgia som fører til at man får likt antall senatorer, og derved vicepresident Harris sin dobbeltstemme på demokratisk favør, så vil du ha en vanskelig situasjon i forholdet mellom presidenten og senatet. Han vil ha støtte i kongressen, men ikke i senatet. Det kan han da løse på to måter. Enten ved å lykkes med å etablere en allianse, enten med Mitch McConnell, som er senatleder for republikanerne, eller ved å appellere til enkeltkrefter på republikansk side. Der tror jeg også vi skal følge litt mer på hva som skjer blant yngre republikanere, også enkelte som allerede har vært litt mer på en mer klimabevisst side. Det er den ene muligheten. Det kan bli krevende og vil kreve at man gir og tar. Den andre muligheten er å bruke executive orders, som også Guri Bang var innom. Den amerikanske presidenten har betydelig makt til å, måtte, i stedet for å gå tradisjonell lovgivningsvei, utstede executive orders. Problemet er at de varer bare så lenge den presidenten sitter, fordi en alternativ president fra den andre siden kan oppheve dem, og da er de gått ut på dato, så de er ikke like langvarige som en skikkelig lov. Så han kan få til mye, men det ville selvfølgelig vært enda
lättare att göra detta rast hvis han också fick flertall i senaten. Vi må innom dette med penger litt, Barth Eide, fordi at USA har en kjempestor gjeld, og mye av dette som foreslått nå, det koster mye penger, og du var inne på det at man må lave en god fremtidsfortelling om det nye som kommer, men mye av det nye som kommer dyrt. Hva realismen i dette, tenker du? Nå har jo denne ganske imponerende planen som Biden og Harris la fram i valgkampen snakker om å bruke penger nærmest på samme nivå som EU for å dra i gang disse nye satsingene. Og USA har jo forsovet en viss erfaring med å bruke penger de ikke har, altså ved å ta opp i internasjonale markedet og få det til å gå rundt, så det vil ikke være første gang. Men det er klart at budsjettsituasjonen vil påvirke dette. Så må det også sies at en del av de tingene vi snakker om er jo bare dyrt i det de fases inn. Altså, en massiv overgang til en fornybar kraftsektor vil jo på sikt være billigere, ikke sant? Fordi solkraft når den først er installert er veldig billig. Ikke sant? Vindkraft når du først har bygget vindparken er billig. Når du har et moderne strømsystem etablert som klarer å forvalte alle disse uregulerbare kildene, så har du på en måte en rimeligere strømsystem, men du må komme dit. Og da tenker jeg at det er både et spørsmål om offentlige penger, altså federale og delstatsnivå, men det er også et spørsmål om andre typer reguleringer. Forbud, påbud, krav, altså California-typen og måten å styre på, hvor man kan få til mye gjennom strenge reguleringer. Og dessuten så tror jeg du vil se et privat næringsliv som vil i enda større grad ta inn over seg at dette er den nye normalen, og at nå gjelder det ikke å stritte imot, men heller ride the wave på en måte, og heller prøve å være i forkant av denne utviklingen. Da får du economy of scale, og du får innovasjon, og prisen på mye av det som må til vil da gradvis falle, rett og slett fordi mange prøver å få til det samme samtidig. Og det er jo en viktig påminnelse, dette med at fornybar energi koster mindre og mindre når man har på en måte installert det. Det kan man minne seg på også her til lands. Men Espen, det var dette med, som også et par av de andre var inne på, og som kanskje er ekstra viktig i USA, fordi det er så stor forskjell mellom folk som har mye og folk som har lite. Så det å få folket med seg, det er jo en politisk stor øvelse. Og spesielt når man skal endre ting, sånn at ikke arbeidsgrupper og regioner faller utenfor om å bære en veldig stor del av byrden. Hvordan kan, tror du, Biden og Harris kan klare dette med å forhindre opptøyer og demonstrasjoner og negativitet knyttet til omstillingen? Dette er vel den største bekymringen, fordi hvis vi kommer tilbake på klimafrokost hos deg i 2050 og ser at det ikke lykkes, så tror jeg ikke det er ingeniørenes skyld, men det er politikkens skyld. Altså det er manglende evne til å få folk med og til å gi folk gode svar på at de selv har gode liv i en fornybar, sirkulær og bærekraftig fremtid. Og der er det jo mange amerikanere, må vi ta inn over oss, som ikke opplever det sånn. Altså de som lever i de statene som vi ofte refererer til som rustbelte, litt urettferdig ord, men såkalt rustbelte, der man hadde mye kullgruver og kullindustri og oljeindustri og tradisjonell bilindustri, de opplever jo at verden var bedre før. Og Trump, som andre populister, er jo veldig flink til å appellere nettopp til dem, altså make America great again, altså se bakover, eller take back control, som de sa i Brexit i Storbritannia. Så det er jo den store utfordringen, at man klarer å mobilisere rundt en slags nostalgi for en tid som var. Derfor er det dette med environmental justice, altså et fordelingspolitisk perspektiv, så utrolig viktig. Derfor har den demokratiske venstresiden rett i at du er nødt til å ta dette liksom helt inn i sentrum av omstillingen. Og mange mener at Obama gjorde mye bra, men han tok for lite hensyn til de sosiale og geografiske fordelingsvirkningene av dette. Og da må man i USA som her prøve å bygge en bro fra de områdene, de regionene, de menneskene, de miljøene, de bedriftene som har lykkes godt i fortiden, og ta dem med inn i fremtiden. Altså for eksempel at bilindustri i Detroit og den type steder liksom får anledning til å briljere når man skal over i en elbilfremtid, slik at folk ser på dette som noe nytt og spennende og fremtidsorientert, og ikke som en merkelig regulering som noen grønne mennesker i Washington har funnet på for å plage dem. Dette er en problemstilling som ikke er ukjent i Norge, men den er på en måte i veldig stor skala i USA, fordi USA ikke har en
välfärdsstat som oss och inte har den samma evnen till att dämpa de sociala ulemperna vid rask omställning. Och därför tänker jag att det att ha ett väldigt nära och gott samarbete med AFL-CIO, alltså USA:s LO, som jo demokraterna plejde att ha och som jag tror Biden på många sätt är ganska uppmärksam på, blir otroligt viktigt för du trenger att ha amerikansk fagbevegelse på lag. Husk på att de är ofta särskilt gott organiserade i de mer traditionella näringarna och dåligt organiserade i framtidsnäringarna, slik det ser ut i USA. Vi må også inne på, som en fortsettelse av det du sa nå, altså dette med carbon adjustment fee. Kan du si noe om hvordan du tror dette kommer til å foregå i USA? Det at man kanskje lager da en slags karbonskatt, enten ved import og eksport eller generelt? Jeg har faktisk en viss tro på at tiden er kommet for det også i amerikansk tenkning. Det står nevnt i disse planene som Biden og Harris har lagt fram. Det har vært diskutert i amerikansk politikk. Faktiskt på bägge sidor, mest på demokratisk men också lite på republikansk sida. Och det är ju nog en slags här kan Biden liksom spiller kortene väldigt klokt, kan han försvara generellt amerikansk standpunkt om att frihandel är bra med en ökande stämning också i en del västliga land för att det måste vara någon gränser. Och akkurat som vi jo har lov till efter WTO och sätta gränser för slavarbete och barnarbete och en del sådana ting. Så vill man efter vart nå måste jobba fram rom inför globala frihandelsnormer för att kunna straffa underslumper i förhållande till karbonskatt. Hvis du både inför nationell karbonskatt men också en karbonavgift på gränsen som straffar de som inte har det, så kan detta med regnestycke se helt annorlunda ut och du kan få med de amerikanska arbetare och amerikanska näringslivsledare och amerikanska kanske till och med republikanere. På noe som de ellers ville vært mot, fordi det også har et element av ikke proteksjonisme egentlig, men som oppnår noe av det samme som proteksjonistene ønsker, nemlig en slags fordel for hjemlig industri. Og siden EU nå etter alt og denne kommer til å ønske noe av det samme, så betyr det at vi kan igjen se en allianse da, mellom EU og USA i handelspolitikken for å skape rom for dette i WTO, og det vil gjøre det ulike mye lettere for EU å få gjennomslag for dette, om de skulle kjempe mot et USA som ville ha hatt de standpunktene som Trump hadde på den type ting. Guri Bang, kan du ta oss og logge deg på igjen nå, før jeg stiller mitt siste spørsmål til Barth Eide, for jeg ville innom dette, Espen Barth Eide, med det menneskelige aspektet, og man vet jo i historien at det at mennesker finner hverandre, at de har et godt forhold til hverandre, at de framstår som konstruktive og forhandlingsvillige og interesserte, rett og slett anstendige, at det kan ha noe å bety for å komme i mål på tvers av veldig for så store politiske skillelinjer. Og Ronald Reagan og Gorbachev er kanskje et godt eksempel på det, at de ble enige om denne atomavtalen og undertegnet den i 1987. Biden med sin fremtoning, tror du han kan ha noe av den samme effekten internasjonalt når det kommer til klima? Ja, jeg tror absolutt det. Jeg tror det, altså både det at Biden er Biden og har mange av de egenskapene, jeg kjenner han jo litt hatt en del med han å gjøre, og jeg mener han er en sånn type leder som kan skape de relasjonene. Dessuten har jo Biden fordelen av ikke å være Trump, og allerede det utgangspunktet gjør at han er jo mer velkommen i de fleste internasjonale sammenhenger enn hans forgjenger var. Og den opplevelsen av at Amerika er tilbake, den tror jeg er viktig, men så vil jeg advare veldig sterkt mot å tro at vi er tilbake i nøyaktig den verden vi hadde før den. Fordi vi har altså et veldig polarisert Amerika. USA er svakere politisk, økonomisk og militært i verden enn de var på høyden av sin makt. Og det er utrolig viktig at andre også gjør sin del av jobben, og ikke bare lener seg tilbake på når det ender at vi har at det som har kommet en fremstrivelig vittighet som vil ordne opp for oss, fordi fullt så enkelt er det ikke, og det kommer til å være uenigheter mellom oss europæere og amerikanerne også i fremtiden, selv om de vil ha litt andre former enn de har tatt de siste 10 årene.